Velkommen til, jeg tror den 11. episoden av Tid er penger, en podcast med Peter Warren. Jeg sitter her med Peter Warren, og vi noen dager forsinket på grunn av litt tannpine på min del. Så hvis det høres rusa ut, så er det noen diverse smertestillende. Jeg har en god historie for øvrig. Men da kan vi bare, før vi går inn i vår intro, så kan vi spille vår lille podcast-sang. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Der sneiket jeg inn feil intro som var med nevøen min som leste opp. Det får bli denne gangen. Før vi starter så kan vi snakke litt om vår samarbeidspartner som er IG Markets. IG er en nettmegler for private investorer og tradere som er aktive på finansmarkedet og har høye krav til teknologi og plattform. Hos IG kan du handle et bredt spekter av markedet. Som for å avbryte manus litt her, så du i Dagens Næringsliv at de hadde en helside så langt som trader bitcoin? Nei. Så det er definitivt interesse. Jeg tror det er det eneste som tilbyr det. At, som et finansielt produkt liksom. På samme plattform, samme alt. Du trenger å gjøre noe, du trenger å ha noe. Nei, det må da være andre som, det vet jeg ikke. Men det du må trenger være ikke ha wallet, ingenting. Ok. Men det er ganske, ja, jeg tror det er det folk, altså de virkelig spekulantene oppsøker. Men det er da egentlig en derivatpris av bitcoinprisen et eller annet sted, eller? Ja, selvfølgelig. Ikke sant? Fordi hvis du ikke har... Men det er nesten bedre det enn å handle bitcoins i dag, da. Ja, det kan jo være det. Altså, derivatmarkedene er jo ofte større enn de underliggende markedene, så kan ikke vi gjøre det. Ikke bare det, men jeg stoler på dem mer enn jeg stoler på bitcoin. Skal jeg bare fortsette her. Og så i tillegg til bitcoin, så kan du handle norske aksjer, og så kan du handle internasjonale aksjer, og diverse eksotiske råvarer, som appelsin og sukker, og selvfølgelig valuta, statsobligasjoner og diverse. I tillegg så jeg har IG Markets også veldig bra tilrettelagt for å shorte aksjer. De aller fleste norske og de aller fleste av store selskaper er mulig å shorte med gearing. Jeg tror også vi kommer til å ha, vi har en liten avslutning med samtale med IG, og vi kan gå litt der de forklarer litt om hvordan bitcoin-handelen funker. Men vi skal ikke snakke om bitcoin i dag, tror jeg, selv om veldig mange lyttere har lyst til at vi skal snakke om det. Jeg synes det er så interessant, for helt ærlig. Nei, altså det er jo mye i media for tiden. Og rett før jeg skulle hit, og det var ren tilfeldighet, så fikk jeg en tekstmelding av en tidligere kollega som hadde linket, hvor det var en link til en story hvor en hedgefondforvalter, tidligere hedgefondforvalter, Mike Novogratz, nå startet et fond som skulle trade bitcoin. Han skal ikke bare kjøpe det, altså han skal trade det aktivt. Mm. Så det er tydelig at det er mange som er opptatt av det. Han som sendte meg dette her, han visste ikke at jeg kjente han, Novogratz. Personlig? Hva? Personlig? Ja da. Hvordan har han prestert da? Nei, du kan si at de presterte jo, altså, det er morsomt, fordi de presterte jo ganske bra, altså makrofondet, eller selskapet, heter fortsatt Fortress Investment Group, FIG, og handles på New York-børsen. Og makro-hedgefondet så vidt jeg husker, Drawbridge, og så hadde de en private equity-business, og som egentlig var mye større enn hedgefond-businessen. Men frem til så hadde de en IPO, altså med andre ord, de la ut selskapet på børs, solgte aksjer på børs, og frem til da så hadde det faktisk gått veldig bra med virksomheten. Men etter det kom på børs, så begynte resultatene å falle overalt i virksomheten, og hvis du ser på aksjekursen på FIG, så var, altså, jeg husker at den hoppet opp umiddelbart, jeg mener umiddelbart etter emisjonen, og tenkte at dette her er jo helt hinsides, for det hadde ingenting med inntjening å gjøre overhodet. Og så, og jeg husker jeg følte liksom litt på det der å shorte disse aksjene, at det, ikke sant, i og med at jeg kjente han og alt, men så tenkte jeg, dette er problematisk. Men jeg rakk heller ikke å få lånt dem. Jeg faktisk var ute og spurte, men de var så nye at jeg fikk ikke lånt aksjer. Nei, for altså, dette var jo akkurat i det de begynte å handle på børs. Så. Men hvis noen klikker inn FIG, tikkekode, så vil de antageligvis se at det har ikke gått
helt etter forventningene til investorene. Oi. Ja. Men jeg traff Mike senest for 2 år siden i Paris. Sånn her karen som skal trade bitcoin. Ja. Ja, men det betyr ikke at han er en sløving for det. Han er tidlig med Goldman Sachs partner og jo, men de tidligere Goldman Sachs partnerne eller traderne har en tendens til å underprestere når de forlater. Ja, det er helt riktig. Ikke når de forlater, de har en periode hvor de gjerne gjør det veldig bra. Ja, men når de da er ute av sfæren. Ja. Så har de det er riktig. Erik Mindic er en annen som akkurat nå har lagt ned fondet. Christian Sivagiotti gjorde det samme. Som var liksom stjernen deres under 9/11. Han var det faktisk, det var han, altså uten å vite at det var terror, han tok det der med en gang, hva det var, han sa liksom, han spurte, akkurat som jeg gjorde, for jeg var ute av banken akkurat den dagen, og så jeg spurte også hvordan været var, og jeg trodde selvfølgelig at det var et småfly, han visste sikkert bedre enn meg at det var et stort et, men han sa liksom, blå himmel, vann på begge sider, terrorangrep, og så stupte han inn i renteprodukter. Har du sett den CNBC-videoen som du kan se hele den sendingen fra før det smalt? Det er kanskje den mest telling, fordi at du ser det i real time. Uh-huh. Det er lagt ut på YouTube. Jeg anbefaler folk å gå og se hele, og gjerne se før flyet treff, altså før det kommer opp. For jeg tror CNBC var de første som i hvert fall var veldig nært. Det som er artig med CNBC, i motsetning til en annen som er bra, er en Howard Stern var på radioen da. Okay. Og det er artig å høre hvordan emosjonelt de reagerer på det. Hvor fort de går til at du skal slippe atombombe i Midtøsten. Hvor kjapt den, det er helt vanvittig. Og hvis du hører de to, og så er det en fra MSNBC tror jeg, eller det, hva enn det var det heter da. Men i hvert fall CNBC så ser du den kjedeligste. Det er også CNBC har forandret seg litt siden en gang. Men den kjedeligste sendingen du har sett. De sitter der og bare, ja, nei, det er jo bra produkter. Jeg snakker dem på den måten. Og så er det jo, jeg husker ikke hva han heter, men han var ganske stor kar som han var veldig kjent og døde for noen år siden. Og så forandrer alt seg. Og så ser du ned i høyre hjørne, i motsetning til de andre sendingene, så ser du futureen. Og du kan følge futureen gjennom hele, så hvis du bare spoler igjennom, så ser du når folk begynner å skjønne. Og det er ganske langt inne da. Det var ikke umiddelbart i det hele tatt. Det var vel egentlig når det andre flyet traff at det virkelig begynte å tikke ned. Før det så var det flatt stort sett. Det var litt opp. Men apropos alt det vi sier nå, så hadde jeg en sånn flott intro for, som egentlig skulle vært for 7 minutter siden. Jeg driver og leser en bok nå om Winston Churchill. Og du har jo i hvert fall samme, jeg vet ikke, du har jo mye nærmere kobling til han er jo siden jeg er britter, tenker du på? Ja, og du har vært i britiske forsvaret, jeg skulle tro det. Så han hadde jo... Det var bare for å... Just for the record, det var etter Churchills tid. Ja, litt redan. Men jeg tror han levde fortsatt når du var... Da satt han ned ute i Nisse, tror jeg, og i hvert fall... det er interessant når du hører historien til Churchill med mitt perspektiv, da. Fordi jeg visste hva vi skulle snakke om i dag. Det er et tema vi har diskutert litt sånn hist og pist med, mellom de her to episoderne. Fordi at det samsvarer litt med nedleggelsen av fondet til Hugh Henry. Jeg synes Hugh Henry og Winston Churchill har utrolig mange fellestrekk. De er to veldig mørksynte briter. Jeg vil si at Hugh Henry sannsynligvis har en eller annen diagnose. Han sier jo rett ut at han er ekstremt depressiv. Han ser bare det verste i alt. Og en ting som de to har felles da, er at de begge kun virkelig fungerer i dårlige tider. Og klarer ikke å være fredstidsleder. Og når jeg leste om Churchill, så er jo det her tilbake til dag 1 egentlig. Og når han var i Nederland og drev og var på flukt derfra, et eller annet sånn prisoner of war camp, så ser du at altså, det her er det han lever for. Han elsker strid, han elsker krig. Han elsker krig fra han var 4 eller 5 år gammel. Krig var liksom det. Å være midt oppe i helvete, det var liksom det var der han levde. Og han var den første som så Hitler for det han var. Lenge, lenge før alle andre, lenge før at han egentlig var et reelt problem, så han liksom elendigheten. Fordi at han var så svartsynt, at han var så negativ til alt. Og så når det da kom tid til å agere, så klarte han faktisk å prestere i dårlige tider. Og det her minner meg litt om hedgefondforvaltere generelt. Som folk som fungerer veldig godt i krise. Altså ikke alle, men spesielt global makro da, som det du har vært blant annet. Og det er sånne folk som Kyle Bass,
kan si Paulsen er jo også en veldig tydelig sammenligning, men folk som har prestert i dårlige tider, sett det komme og klart å forberede seg og redde pensjoner og sikre verdier og alt sånt. Men det er også det at hvis du er på den andre siden da, så har du generaler som vanlige statsledere, og det er mer aksjefondforvaltere, men de er jo også, ingen som skriver bøker om dem, de er så dørgende kjedelige, men de fungerer i. Så skjønner du koblingen min? Ja, jeg skjønner hva du mener, og jeg kjenner meg også for så vidt igjen i det. Men ta for eksempel, altså du nevnte John Paulsen. John Paulsen leverte jo helt ordentlige resultater frem til finanskrisen, og så gjorde han det spektakulært da. Og så i tiden etter har han gjort det veldig dårlig. Ikke sant? Så der skjedde det noe med han. Det er jo også interessant at siden vi først er inne på han, så må vi jo være fair nok til å si at det var jo ikke John Paulsen hos Paulsen som var arkitekten bak det, den voldsomme gevinsten de fikk i finanskrisen. Det var Paolo Pellegrini, altså en av de ansatte. Og han gikk da, han ble misfornøyd med sin bonus etter det, for han syntes jo virkelig at det var han som hadde tråkket til. John Paulsen fikk all æren, men det var jo faktisk Paolo Pellegrini som hadde designet denne posisjonen. Og slåss blant annet med John Paulsen for å få den igjennom. Og så etterpå så blir han på en måte avkortet i bonus. Han tjente sikkert godt, men han synes selv i hvert fall at han gjorde det. Og så starter han sitt eget makrofon. Og det går dårlig. Mm. Det blir lagt ned etter halvannet år eller noe sånt nå. Fordi, fredstid. Ja, ikke sant? Fredstid. Og jeg kjenner, ikke sant? Altså, det er jo, altså, i fred, så vil jo alle lede, ikke sant? Når det går bra, så vil jo alle lede, så det er jo en vanvittig konkurranse hele tiden om på en måte lederoppgaven, fordi den er lett. Men min erfaring er at når, som man sier i forsvaret, det brenner på dass, så stepper ikke folk opp. Da vil de fleste gjerne at noen andre gjør det, fordi da må det tas viktige avgjørelser, og ingen har lyst til å gjøre det. Og siden vi var inne på 9-11, jeg var ute av dealingrommet, jeg var ute av banken, jeg var til og med ute av Oslo når det skjedde, men jeg var i Norge når det skjedde, får da informasjonen, og tenker egentlig er det bra at jeg er ute, for nå blir jeg ikke en del av kaoset, men jeg instruerte likevel over telefonen hvordan man skulle gjøre det, kom tilbake på kvelden, møtte med noen i bankens styre, tok Dagsrevyen, og neste morgen så snakker jeg for de ansatte, som da gjaldt alle i Markets, men også i andre avdelinger som da på en måte ønsket en oppdatering og forklarte hvordan ting var. Og du konkurrerer ikke om å ha en stemme den dagen, altså det kan jeg love deg, fordi ingen har lyst på det. Så jeg må jo si at jeg også, som person, helt klart, altså jeg er ikke den som husker folks bursdager og er flink med sånne ting, og er da, og vil egentlig ikke da lede i fredstid. Men når du da brenner på det, så utpeker det seg et annet behov for ledere, og det har vært liksom en rolle jeg har klart å fylle de gangene jeg opplevde det. Og det være seg om det var 1987 eller 2000, 2007, 1998, alle disse crazy årene. Men det er noe med, altså hvis du ser, jeg vet ikke om du leste det denne uka, jeg tror det var på lørdagen forrige uke, at det står en person på forsiden som skal lage et fond. Bare det at de tør å stille seg i visa før de har laget et fond, og før de er ferdig, liksom, og før de har begynt å tjene penger, synes jeg er ganske overraskende. Men det er vel en del av markedsføringsstrategien. Sikkert. Og så sitter de med visa og sier, vi skal hente 900 millioner, eller et eller annet sånt, som ganske beskjedent. Ja, det er ikke beskjedent, det er mye penger. Ja, i fondssammenheng er det beskjedent. Ja, det kommer an på, liksom hva det er til. Ja, men det er ganske mange ansatte som skal lønne med det her. Men så slår det meg hvor jævlig kjedelig det er, og hvor lite jeg bryr meg om hva de har å si. Og det er jo sånn som vi sitter og hører på, hva heter han? Berkshire Hathaway, hva heter han? Warren Buffett. Ja, Warren Buffett, ja. Sitter og hører på han snakke om investeringer, det er jo utrolig kjedelig. Altså, rett og slett. Har du hørt Jim Rogers? Altså tidligere partneren til George Soros? Ja, men Jim Rogers er jo ikke en long only. Nei, ikke det helt. Mitt her er, jeg har lyst til å komme inn på Jim Rogers, for at vi har nevnt på Facebook-gruppa vår, så vi snakket en del om en podcast-serie, jeg husker ikke hva den heter, men hvis du går inn på Facebook-gruppa, det er tid der penger, så kan du finne det der, og der var det en serie som hadde intervjuet flere av de her
mest interessante, Kyle Bass og Hugh Henry. Hugh Henry har vært veldig mye. Kyle Bass har tjent penger, bare så det er sagt. Ja, han var opp 26% i fjor, blant annet. Vet du hvorfor? Vet jeg hvorfor hva? Hvorfor han tjener penger? Jeg vet hvorfor. Ja, det, 70% av porteføljen er lang. Ja, det kan godt hende. Men og det er jo en veldig bra måte å strukturere det på. Jo, men du kan si at, altså, jeg tror ikke Kyle Bass har en 70% lang portefølje i alle markeder. Det er fordi han... Amerikanske aksjer, tror jeg. Ja, ja, men det kan gå... Ja, men altså, i alle markedssituasjoner, det er det jeg mener. Ja. Altså, han, det er ikke som han sier, nå skal 70% av boken min være lang, og så har jeg noen sidebets ved siden av. Ja, men jeg snakket med han en gang, og da sa han, jeg er 70% lang hele tiden, og så har jeg sidebets som betaler okay. 100 ganger, 1000 ganger, hvis det går til helvete. Ja, altså, det er ikke sånn jeg har opplevd han. Jeg har også møtt ham. Det er i hvert fall ikke det han på en måte sier, for han, men han er flink til å... Han er interessant, det der med. Ja, han er interessant, men han er en av de der som har på en måte weathered markeder som har gått mot det han selv mener, og har likevel tjent penger. Jo, men du vet jo ikke alt han mener, fordi at nei, det han blir sitert på alltid, det er interessante, ikke sant? Altså, ja, det, han blir sitert på at han kjøpte sånne koppermynta, fordi han hadde gjort det i utregning. Ja, du kan lese en del av hva han, av Heyman Capital sine rapporter, da, ikke sant? Men poenget mitt er at det finnes noen forvaltere, og de mener jeg er gullvert. Altså, det finnes en amerikansk forvalter som driver short fund. Altså, de er short only, de. Ok? De er short aksjer. De velger, og som til tross for denne vanvittige oppgangen som har vært nå, har klart å tjene penger. Han har ikke tjent mye penger, men han fyren har i hvert fall klart å levere noe sånn som 5-6% avkastning i året, til tross for at han er short. Du kan jo da tenke deg, hvis da markedet skulle dundre til nedsiden, da antageligvis han veldig godt på posisjonert. Og jeg vil jo se en sånn fyr, men du må gjøre din egen due diligence selvfølgelig på det, som å eie en put-opsjon, hvor jeg faktisk blir betalt premie og ikke betale premie. Så han har enorm verdi for meg, en som har den. Jeg har short buys, porteføljen min er alltid short. Men jeg har klart å tjene penger i oppgangsmarkeder. Så det er på en måte... Det er bra for et fond i fond, for eksempel, å ha sånne. Det er bra for en verdig diversifisert portefølje å ha noen sånne hvis du finner dem. Ja. Absolutt. Og du kan si at jeg ville jo sagt at alt annet like så ville vært bra å ha Hugh Henry i porteføljen også. Men vi kan snakke om han da, fordi at han var noe, han la ned fondet sitt, og jeg vet ikke om du husker det på BBC, når han var intervjuet i finanskrisa. Det var vel den dagen, tror jeg, det er BlackRock gikk under, eller hva det var. Og så sier han... I suggest that you panic. han er veldig flink. Han er jo en orator. Mm. Han minner jo veldig om Winston Churchill på grunn av den måten å snakke på er jo bare helt unik. Men han er vel kanskje ikke så god trader som han er for det. Altså, jeg vet ikke, han er jo ikke konfrontasjonssky. Det er helt klart når han sitter i debatter. Men samtidig, hvis du ser på de porteføljeideene han har hatt, Så representerer jo det å uttrykke et syn uten å ta store tap hvis du tar feil. Du kan få en virkelig stor gevinst hvis det er riktig det han sier, og så kan du tape litt hvis det er feil. Og jeg liker den profilen også, jeg synes den er helt grei. Og så må vi se dette i sammenheng med at han, som veldig mange andre smarte mennesker, jeg så for øvrig et sitat om smarte mennesker, altså mennesker som er smarte blir ikke dumme over natt, ikke sant, men ofte så behandler liksom markedet dem som det, ikke sant. Hvis du genuint tror en fyr er smart og hører resonemangene deres, ja. Og så tar de liksom, så tar de feil da, men det betyr jo ikke at vedkommende er dum, ok, han har liksom sett dette her, og i liksom disse årene som vi nettopp, altså som vi er inne i nå og har vært inne i en lang tid, så har det vært kvantitative lettelser hele veien som har jobbet på en måte mot, altså det er jo som å skyte deg opp med lidokain altså du, med bedøvelse hele tiden, fordi du bedøver markedet til å tro at det ikke finnes risiko. Men nå får ikke, unwindes det jo da. Så nå får vi det sånn. Ja, nå skal det unwindes. Det er jo ikke en real unwind i gang enda, ikke sant? Men nå, først så liksom skal man kutte igjen krana. USA gjorde det i 2014, men da overtok Kina, Japan, Schweiz, Sverige, ikke sant, og økte sine, og ikke for å forglemme ECB. Så de har liksom økt sine, ikke sant, så dermed så fikk du ikke effekten av det amerikanske, at amerikanerne skrudde en krana. Men nå begynner du å se ting, ikke sant, blant annet at den amerikanske yield-kurven, altså forskjellen mellom amerikansk
nå snakker vi om statsrenter, altså obligasjonsrenter, 10 års amerikansk obligasjonsrente og 2 års amerikansk obligasjonsrente. Nå er den forskjellen mellom de to flatnet betydelig. Altså du hadde et tilfelle i fjor hvor den var så flat, men det var som den er nå, men det var veldig kort. Det var veldig kortsiktig, men hvis du skal gå tilbake til det andre signifikante tidspunktet i historien hvor den har vært like flat som den her, ikke sant? Som den er nå, så er det nettopp 0,7. Ja. Ikke sant? Det er sist gang vi hadde en så flat. Men det her er faktisk et godt spørsmål, eller et godt tidspunkt at du sier det, for kan du forklare litt hvorfor den, det her er det som man kaller 10Y2Y. Så det er 10-åringen minus 2-åringen, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja. Kan du forklare hvorfor den er signifikant? For det har jeg alltid lurt på. Jo, altså, greiene er at det som har vært så gunstig nå, og hvorfor man egentlig skulle tjene mye penger nå, altså for å ta banker og finansinstitusjoner, det er for de kunne låne korte penger, for eksempel 2-årspenger, eller enda kortere, og så kunne de plassere dem langt. Det har vært en gratis greie på å gjøre det. Helt gratis greie, ikke sant? Differansen, du bare soper inn differansen på å låne kort og plassere langt. Ikke sant? Men når den dynamikken der blir borte, når den differansen der blir mindre, da må bankene slite mer for å tjene penger. Så den kurven viser hvor lett det er for banker å tjene penger? Ja. Det, en slags, ja, altså carry traden da? Ja, helt riktig. Også, det fantastiske med denne her carry traden er jo at if it blows up, ikke sant? Hvis plutselig bankene har forpliktet seg til å låne ut 10-årspenger, men ikke klarer å finansiere seg billigere med kortere penger, blir dette for komplisert, eller tror du noen henger med? Jeg legger ut grafen. Ja. Men hvis ikke banker klarer dette, ikke sant? Og plutselig, så får de jo selvfølgelig hjelp av myndighetene, ikke sant? Da løper de jo til myndighetene og sier, å gud, ikke sant? Vi har forpliktelse, vi klarer ikke, og så har du det gående igjen. Ikke sant? Too big to fail. Nå må jeg ha hjelp. Du kan si det er mange måter å trade det som er på i øyeblikket, men trader du kurven da? Ja, da trader du kurven. Da trader du differansen, ikke sant? Da trader du differansen mellom 2 og 10. Ikke sant? Og den får du pris på. Ikke sant? Du kan trade mellom alle mulige. Men altså, bare, vi snakket så vidt på chatfunksjonen her forleden dag om Østerrike, ikke sant? Som da legger ut et lån, et 100-årslån på 2,1% rente. En obligasjon som varer i 100 år, og folk knives om å låne ut pengene til Østerrike til 2,1% rente. Ikke sant? Altså, du kan tenke deg, ok, du kjøper denne her, og så har du for eksempel en forpliktelse til pensjonskasse, en forpliktelse på 3% avkastning i året. Why would you do something like that? Men i hvert fall, den var oversubscribed. Altså, hva heter det? Altså, de hadde mer tegninger enn de solgte obligasjoner for. Ja, det er jo pensjonskassa, fordi at de kan gi den 2%. Men sjekk ut dette. Ja, helt riktig. Men sjekk ut dette her. I går har vi en moderat nedgang i obligasjonsmarkedet, i europeiske obligasjonsmarkedet. En helt moderat nedgang. Denne obligasjonen faller da tilsvarende 17 måneder med renteinntekter. Det skjer på en dag. Ikke sant? Og det var en liten nedtur. Ja, ikke sant? Og det var en liten nedtur. Ikke sant? Jeg tenker bare på tusenårsplanen til Hitler, liksom. Ja, men du får ikke, ikke sant? Greia er, du blir ikke betalt for risiko lenger. Det betales ikke for risiko. Men så realistisk sett, er det verdt for et pensjonsfond? Altså, de er så desperate at det gir det. Jeg tror det er verdt det. For en person som skal være i jobben i 3 år. Hvorfor ikke bare gjøre det? Og i 2%? Hvis du blir mark to market, og dette her er tryner, hva skal du gjøre da? Ja, men hør her. Da har du jo mistet jobben. Ja, men hør her. Drit i det, det er det jeg mener. Men hør her. It makes financial sense å gjøre det. High-yield-indeksen, europeiske high-yield-indeksen faller til 2,2%. Ja. 2,2% for high-yield, ok? Og det er 2,1. Ja, ikke sant? Ja, og den her er 2, ikke sant? Men den europeiske high-yield-indeksen er jo mye kortere i durasjonen enn 100 år, gudslov for det. Men hva kalte vi high-yield før vi endret navnet? Junk bond. Helt riktig. Vi kalte det junk bond, søppelobligasjoner. 2,1% rente får du for å kjøpe de europeiske. Ærevære en forvalteren av Nordea, som er faktisk en av de største, er den største i Europa, high-yield-forvalteren i europeiske high-yield-obligasjoner. Han gikk ut, jeg tror de er 4 milliarder euro, ja. Han går ut og advarer og sier at her skal folk passe seg. Her gjelder det å få kuttet den durasjonen ned, altså vi må korte ned dette her, for vi
det, vi blir ikke betalt for risiko. Jeg mener jo det, at hvis du satt nå, altså hvis du har et europeisk high yield fond, og du har hatt det, ikke sant, du har kanskje tjent 6-7% avkastning de siste årene, alle investorene dine er fornøyd, vet du hva du gjør nå? Du gir tilbake pengene og sier, vet du hva, tusen takk gutter, dette var kjempebra, det blir ikke bedre enn det er nå, risken er alt for høy, vi kan tjene noen små smuler ut av dette her, men her kan dere få pengene tilbake. La oss gå, ikke sant, så skal jeg heller si fra når det blir attraktivt igjen. Slå av lyset, si opp leiekontrakten og lukk døren. Det er det du burde gjøre i denne situasjonen, for it doesn't get better. Men hva gjør man i stedet? Jo, man markedsfører disse her med, vi tjente 6-7%, eller vi hadde en fantastisk oppgang i fjor. Og så ser man ikke på hvilke nivåer det er, at du nettopp ikke blir betalt for risiko. Og det er en fin kurve på Nordea sitt high yield fund. Ja, men det er jo et bra fond. Det er et bra fond. Altså, hva de heter, de som forvalter, de sitter i København i hvert fall. Men altså, ære være han forvalteren som går ut og sier at, hold an Dan her. Dan Roberts. Nei, jeg mente at det var en danske, men det spiller ingen rolle. Han går i hvert fall ut og sier at her må man holde igjen. Vi justerer oss med å kutte durasjonen. De kutter ikke durasjonen fryktelig mye. Altså, jeg tror durasjonen deres er 6,7 år eller et eller annet sånt. Og han sier at det er galskap å plassere i 10 år. Jeg vil jo si at 6,7 er mer risk enn jeg ville vært komfortabel med. Men altså, han har guts nok til, altså, når du er Europas største high yield fond, og gå ut og si, vet du hva, her investorer, her skal dere være forsiktige. Ok, men hvor stor er det for han da, totalt? 4 milliarder euro. Ja, dem ja, men hvor stor er sektoren? Man er kjult, altså det er jo mange flere, men altså du kan si at hvor ja, er det realistisk, går det an å legge ned et sånt fond? Nei, ikke, det er på 4 yard? Nei, det tror jeg ikke, men du kan si at han kan, nei det tror jeg ikke. 4 yard? Ja, men hvis du... Men for de mindre, altså det finnes jo norske fond og sånn, altså det er på... Men kan det gå bra? Er det noen scenarier der det går bra? Ja, hvis du mener high yield, altså ja, for high yield renten kan jo bli negativ. Altså, stranger things have happened, men har du lyst til å liksom, har du virkelig lyst til å spekulere på at det går så vanvittig dårlig i økonomien, til tross for syklisk, altså tegn på syklisk oppsving, at jeg satser faktisk på at vi går til negativ rente her, ja. At vi er villige, altså vil du låne ut pengene dine til risikable, det vi kalte tidligere søppelobligasjoner, til en rente på under 2,1% i euro? Nei, jeg tror ikke det. Eller i hvert fall vil ikke jeg gjøre det. Og du kan si at jeg utfordrer jo de som er villige til det, til å ta en blodprøve og få sendt den inn, fordi du har helt klart ting i blodet ditt som ikke burde være der. Ikke sant? Du trenger rehab. Ja, men jeg mener dette her, altså, det er noe, du blir jo, du ikke betalt. Jo, du mener det, men realistisk sett, jeg skjønner, du blir ikke betalt for risiko. Det her er litt sånn, du har vært hedgefondforvalter, du vet hvordan man snakker, du vet hvordan man har provoserende ideer, men som også kan være veldig gode ideer, men i den virkelige verden, hva skal de her folkene jobbe med? Altså, det her forvalteren her som kanskje har, la oss si han har årslønn på 2 millioner. Jo, men altså, det er akkurat der skal du være smart og begynne å se, hva kan vi gjøre med dette her? Jo, men altså, realistisk sett da, jeg tror at den ideen du har nå kan redde helt enorme verdier, hvis den bare følger, det kommer aldri til å bli følt. Legg ned, hvis du har en fond, legg det ned. Ja, men altså, ABG har et stort etterdom, ikke det altså? Vet ikke. Men du kan si at hvis du har, altså, jeg sier at hvis du har et europeisk high yield fond, og du har lang durasjon, kom deg ut mens du kan av det greiene der, og se etter andre ting, tenk nytt, prøv å finne andre alternativer. Det går an å beskytte porteføljer, ikke sant? Det går an å beskytte seg mot, med opsjoner på high yield indekser og alt mulig sånn, men de aller fleste klarer ikke å gjøre det, så enten skaff deg en hedge, eller omplasser de pengene i noe annet. Vet du hva? Altså, heller enn å ta 2,1% på europeisk high yield, så tror jeg heller hadde kjøpt aksjer. Altså, jeg er ikke fornøyd med risikopremien der heller, bare så det er sagt. Men, altså fordi, det var en som sa, hva er det for noe? Er det en korrelasjon med at aksjer stiger, og du er bearish? For det første hadde jeg ikke sagt at jeg var bearish, men jeg sa... Jeg sa at dette var til aksjer, men jeg sa, jeg håper at det er korrelasjon 1 mellom
at et aksjemarked som går opp og en vekst, altså går opp langt mer enn vekst og inntjening skulle tilsi. Det håper jeg, der håper jeg alltid at det en korrelasjon, en høy grad av korrelasjon. At jeg skeptisk til det da, det håper jeg. Det betyr ikke at aksjemarkedet klapper sammen. Veksten kan gå opp, inntjeningen kan gå opp, du må se til det. Ikke sant? Som gjør det, men vil jeg være skeptisk der? Definitivt. Korrelasjon 1. Tenk å lure på det en gang. Men i dette tilfellet med high yield, altså jeg vil heller sitte på en aksjeportefølje som for det første er mye mer likvid. Aksjer er mye mer likvide enn high yield obligasjoner, enn jeg ville sitte med disse her obligasjonene på 2,1% rente eller 2,2%. It doesn't make sense. Sorry. Jeg sitter og prøver å finne ut hvor mye det totale obligasjonsmarkedet er, altså fondsmarkedet. Ja, snakker du om high yield eller snakker du om noe annet? Altså, det er sikkert noen som rentefond, har skrevet. Altså, rentefond er 135 milliarder. Ja, men det inneholder fryktelig mye annet, ikke sant? Der har du investment grade. Ja, ok, men du kan få det brytt ned da. Uh-huh. Og, og ser du på hvilken region nå? Europa? Det er norske statistikken på det, fra hva er det? Ja, men altså, ja. VFF. Ja, men norske statistikken er jo på en måte, altså jeg tror at europeisk high yield er langt mer diversifisert enn norsk. Kaller man det andre rentefond, tror du? Mulig. Vet ikke. Det ser jeg. Vet ikke. Enten så er det altså 67 milliarder kroner i obligasjonsfond, men det er jo forskjellige durasjoner de har brutt ned i. Ja. Men andre er 28 milliarder. Jeg tror kanskje det er high yield. Men du kan si kort det er mye penger det snakker om. Altså det første du bør gjøre er, altså hvis du tror at renten er i ferd med å gå opp, og det er jo en del ting som tyder på her, at vi har sett rentebunnen i USA, i Europa, Japan, hvem vet, Schweiz, hvem vet, men liksom i Norge sannsynligvis, ikke sant, så er vi på rentebunnen nå. Da har du i hvert fall ikke lyst til å sitte med lange fastrenteobligasjoner. Da sitter du jo helt gærent. Ja, men er ikke det bedre å bare sitte med amerikansk toåring da, hvis du skal ha noe? Jo, men du kan det jo sikkert. Det gilder jo to ja, et eller annet prosent. Ja, eller nesten i hvert fall, men ja, jo, men det kan du gjøre, men da tar du... Ja, og 1,46 år. Ja, da tar du dollarrisiko, ikke sant? Så hvis du er komfortabel med den, så er det greit. Swapper du bort den risikoen, så er du tilbake igjen til... Ja, men altså, kontra å drive og ta sånn turborisiko på et eller annet... Jo, men du trenger ikke å ta turborisiko, ikke sant? Altså, det var som... Jeg skrev en artikkel for, lytterne har ikke engang hørt om tidsskriftet, jeg er helt sikker på, men det fantes et sånt finanstidsskrift i Norge. Farman. Ja, helt riktig. Ja, Farman, ja. Det var Hans Gjelmeiden som var redaktør, og som spurte om jeg kunne skrive en sånn finanssak for dem. Ja. Det kom ikke ut annen hver uke eller noe sånt, men i hvert fall, og da, jeg mener at det var der jeg skrev om, jeg er temmelig sikker på, fordi folk sa at ja, man kan ikke sitte i cash, og det var liksom ikke måte på, så fikk du 87, ikke sant? Dette var før 87. Ja. Og så smeller det 87, og da viste jeg hvor mange flere aksjer i de store selskapene du kunne kjøpe med den samme cashen. Altså hvis du gikk ut av markedet, holdt dette i cash, så markedet fallet, så gikk du inn igjen, ikke sant? Ja. Ikke sant? Og det som hadde skjedd var jo at du hadde hatt et bull market i cash i mellomtiden. Ikke sant? Når aksjer gikk ned, så var det jo vanvittig bull market i cash. Ikke sant? Så cash er alltid en mulighet, ikke sant? To års amerikansk stat, alltid en mulighet. Men kan man forvalte sitt i cash da? Realistisk sett. Ja, det, problemet er... Det er ikke mandat at du må ha alt det. Ja, det kommer an på, ikke sant? Men hvis du har et mandat som sier at du må være... 80% investert i high yield med durasjon mellom 7 og 15 år eller noe sånt nå, da, ikke sant? Da er det bare en ting, gi tilbake pengene, slå av lyset, lås døren og ta deg ferie. Men hva skjer med markedet hvis 38 milliarder, la oss si at det beløpet, jeg vet ikke om det er riktig. Altså, la oss si at 38, at folk hører radet ditt og tenker, ok, nå skal jeg være forut for det, for en gang skyld så skal jeg ikke ta hele tapet, og så skal ikke pensjonspenger gå tapt. Hva skjer med markedet da? Det er et helt totalt illikvid marked i utgangspunktet. Ja, nei, det er jo, altså greiene er at du får jo aldri høre at dette er et helt illikvid marked før det går ned, ikke sant? Men det er som er. Det handles jo ingenting, har gjeld obligasjoner nå. Jo, da, det gjør det. Jo, det handles hver eneste dag, men jeg skal love deg, hvis dette begynner å tippe, så er det ikke noe, altså vi hadde, jeg må være litt forsiktig med navn, men vi hadde et high yield fond i finanskrisen forvaltet av en annen forvalter i hvert fall han marker dette ned med det han får fra
fra, med det han får fra meglere, altså verdiene på disse her. Mm. Og kunder ringer inn, det er drittsure. Kunder ringer inn, ikke bare er de drittsure på liksom dette her, men de sier at et annet forvaltningsforetak, mm. de har mye, de klarer seg de. De har mye bedre avkastning. Hva er det som er gærent med dere? Forvalteren som forvaltet dette fondet for oss, han går da, fordi dette finnes på nett, han går da inn og sjekker hva det andre fondet sitter med. Og guess what? De sitter med de samme papirene som oss. Så når kunden da, så ringer han tilbake til kunden, så sier han, du, jeg har ett råd til deg. Hva er det sekundet der? Innløs i det andre fondet. Ja, hvorfor det? Det går jo så bra. Så innløs i det andre fondet, for disse verdiene er urealistiske. Vedkommende, han har ganske stor andel i dette her fondet. Så han går da til dette her, altså forholdsvis, går da til andre fondet, leverer inn innløsningen, og hva tror du skjer? De marker ned porteføljen umiddelbart før han får pengene sine. Finanstilsynet for øvrig, som du vet jeg er henrykt over, var hos oss i forbindelse med den prisingen. Vi påpekte dette her, hvordan vi hadde priset det, hva som lå til grunn, og samtidig viste prising på andre fond. Skjedde ingenting. Mm. Det var helt opplagt at de visste at dette, det var om å gjøre å sitte stille i båten og håpe at ingen gjorde det. De tenkte at verdiene ser ut, men altså, gjennom finans, da visste man jo liksom ikke at hele verden skulle gå i fritt fall. På det tidspunktet, alle håpet jo at dette her var bare krysninger som dette ville gå over hvis vi alle lukket øynene. Men det var liksom... Så du kan si at det blir som George Soros i 2000, ikke sant? Han er først short som andre var. Julian Robertson var det samme. Ja, han er short.com-aksjer. Brenner seg voldsomt på det. Mens Julian Robertson sa, vet du hva? Jeg skjønner ikke dette her. Disse verdiene er hinsides. Jeg legger ned fondet mitt. Det er det han gjør. Han legger ned Tiger Management, altså han tilbakebetaler pengene. George Soros, han snur han og kjøper, og rett etter han har gjort det, gjett hva som skjer, og da kollapser.com, og da går Soros tilbake, ja, og da går han tilbake og sier, ja, markedet var så illikvid, det var umulig å komme ut. Ja, men det var fordi det var for sent ute. Hvis du prøver å komme der, altså, dette er jo ikke en sånn, altså, ikke en sånn generell, kom deg ut av haihjel. Du sier at det handles haihjel, men jeg mener, husk at jeg sjekket sist handel på en del obligasjoner, og det var uke mellom hver trade. Ja, på noen obligasjoner kan det nok være, men du kan si at det emitteres jo i haihjel. Norske selskaper. Det emitteres jo i haihjel, i hvert fall hver måned. Ja, som rulles over, og fond kjøper det. Det er jo det som ruller over gjelda, men... Ja, men det emitteres og handles i det. Det gjør det, altså jeg får jo lister over hva som er... La oss si at, hva tror du skjer med markedet hvis folk faktisk gjør det du sier? La oss bare legge ned sektoren og så ta pengene og være fornøyd med det vi har. Ja, men altså jeg vil heller at en forvalter forsøkte å gjøre det, altså en forvalter, fordi han har mye mer peiling på hvordan han skal selge enn at folk skal drive og selge enkelthaihjel eller et eller annet sånt, men altså sånn likviditetsmessig, prøve å forhandle med noen og se om du kan komme ut av en chunk. Ja, men det er klart at hvis for mange gjør det, så helt opplagt, altså hvis folk våkner opp og sier altså norsk haihjel handler høyere enn europeisk haihjel, bare så vi er klart, vi snakker ikke om 2,1% i norsk haihjel, den handler det kan ha med likviditeten her da. Ja, den handler og sektorene å gjøre og mange andre ting å gjøre, ikke sant? Men det er klart at hvis det var slik at investorene i Norge bare sa at dette er galskap, nå skal jeg ut, ja, da vil du jagge, altså da vil kanskje high yield bli high yield igjen, for det er ikke det nå. Kan de betale en type norsk selskap, er ikke folk med? Nei, jeg vet ikke hvor altså jeg tipper at, altså nå ser du ting på 4-5%, bankrente, ikke sant? Altså. Ja, nei, det er jo ikke, hvis du får 4-5% i banken din, så. Kan du få på et, du kan få 3,5-4 på boliglån. Ja, låne, ja. Ja, ja, lånerenten. Ja, lånerenten, akkurat. Ja, du får bedre enn det. Du tenkte som investor, jeg tenkte som selskap. Ja, jeg trodde du mente som plassering. Jeg husker når Funcom hadde 18% eller 15%. De gjorde refinansiering etter det ene av de her spillene gikk til helvete. Og det er jo det man anser som. Altså i 2007 var jo europeisk, eller 2008 var jo europeisk haihjel, da handlet det til 26%, altså indeksen. Tilsvarte, altså hvis du kjøpte indeksen så fikk du 26% årlig avkastning, ikke sant? Mm. Fordi de var for obligasjonskursene var så lave, ja. Ikke sant? Nå får du 2,1. Altså den eneste grunnen til at altså
den som var der i 2007, problemet er at det er en helt ny generasjon nå, ikke sant? Ja. Men den som var der i 2007, de er ikke der på 2,1 i nå, altså. De tror jeg har pakket Ludo-sakene sine og fyrt opp Ferrarien og blåst ut av garasjen. Hva tjener en typisk obligasjonsselger nå? Hakkeperling. Hva de har i... Jeg aner ikke. Nei, hva er køtten deres for å utstede? Er det 2%? For altså de som tilrettelegger lån? Tilrettelegger, ja. Nei, den tror jeg er det låneselger. Du kan si at sist jeg sjekket, men nå har jeg ikke sjekket i det siste, men da lå jo dette her i 7%. Og knallhøyt. Vanvittig. Så det ble jo dem, altså de best betalte finans i Norge var jo i veldig mange år obligasjonsdesken i Pareto. Ok. Dem som hadde... enkeltpersoner som hadde høyest lønn. Ja, de som tilrettela. Låneselgere av... Ja, men de som tilrettelegger... Altså, tilretteleggingsgebyret er jo fantastisk, ikke sant? Det er mye høyere det. Ja, det er det som er grunnen til at dette markedet eksisterer. Ja, ja. Det er den siste ordentlige pengene å tjene i finans. Ja, men samtidig så trenger vi jo... Altså, vi trenger jo på en måte risikolån i det norske markedet, ikke sant? Men, og det er udiskutabelt. Min greie er at liksom her, som i Europa, som alle andre steder, så må du bli betalt for risikoen du tar. Det er alt jeg sier. Ikke sant? Jeg ærever de som på en måte klarer å knytte sammen og få dette her ut, fordi forhåpentlig så går det til, altså låner, de som er låntakere er bedrifter som klarer å forente den, og mye lettere da, den gjelden og skape verdier. Og da er det jo på en måte et samfunnsengasjement. Men du kan si at hvis det er slik, og jeg sier ikke at det er det nå, for jeg har ikke fulgt med på hva tilretteleggerne drar av gårde med, men hvis tilretteleggeren får 7% rett i fôret, og min rente er 4% i året, så blir jeg ikke sant, som jeg må vente et år på, og ta risken på, da er vel kanskje ikke jeg helt henrykt som investor, men jeg sier hvis det stemmer, jeg vet ikke om det stemmer, for jeg har ikke sett på det forholdet i øyeblikket. Men det var, etter min oppfatning, hinsides godt betalt. Tilbake til Winston Churchill. Hvis du ser på den siste to ukens hendelse, jeg har ikke hørt folk snakke om Hugh Henry siden... 2009, jeg har ikke hørt navnet bli nevnt. Han har en sånn han har jo vært her, han har vært i Norge minst en gang siden. Jo, men folk har ikke men han har ikke vært på horisonten noe spesielt mye. Det har vært gode tider, folk vil ikke tenke på sånn som han. Og så kommer han fram, og det han sier er jeg gir opp. Fed hadde riktig. Men han sier it's a broken market. Det var det han ble bli sittet på av Bloomberg. Nei, men har du hørt intervjuet hans? Det er timeslang intervjuet. Bloomberg var ganske overflødig. Ja, jeg har hørt flere. Men vi har delt den podcasten på siden. Og den podcasten der, som er et timelangt intervju, der han faktisk får fullført resonemanget sitt, og motparten er en veldig meritert person. Så sier han at i praksis at han ikke bare gir han seg, men han gjør det du sier George Soros gjorde. Som at han gjør en 180, som en klassisk sånn 3D-manøver. Når du har tatt feil, så ikke bare gir du det, men at du gjør motsatte. Og, ja, men han legger ned så, ja, han legger ned, men altså, det virker jo som han har trades på gang likevel, ut fra det sånn som han snakker. Han har på et eller annet vis, om det er personlig eller hva det er, men det han sier er at Fed gjorde det riktige. Det Fed gjorde fungerer. Kanskje en gang i fremtiden kommer det til å gå til helvete, men han sier basically jeg tappte, de hadde rett, jeg hadde feil. Det er fair enough, hvis han mener det. Ja, men det jeg tilhører da er den siste bæren har gitt seg. Ja, det, og det er skummelt. Ja, det er alltid skummelt. Det er alltid, altså presset er så enormt at folk gir seg, og så ser du, hvis du setter her i korrelasjon med at hedgefond legges ned i større grad enn de åpnes, så det er færre fond nå, og sånn som det blir snakket om i den podcasten. Men det er likevel for mange. Ja, men... Det er for mange der ute, ikke sant? Men det er liksom, det finnes ikke noen... Ok, la oss si at de her... 90% av det gjør jo det samme, ikke sant? Ja, det er sant, men det vil jo alltid være tilfelle, og spesielt nå. Og da er det liksom ikke så verdt så veldig mye diversifisering heller. Men hva er greia nå? Altså, vi går mot et eller annet helvete nå. Det gjør vi alltid. Vi vet bare ikke når. Ja, det gjør vi alltid. Ja. Men man har jo nesten aldri vært så korrelert som nå. Altså, både i Norge så eier alle stort sett de samme investeringene, og alle har eiendom. Alle har... jeg vet ikke helt hva andre ting man har investert i. Kanskje aksjer? Det er aksjer, obligasjoner og eiendom. Er ikke det liksom stort sett går i? Ja, men de fleste eier stort sett bare eiendom.
Jeg vet ikke om det er så mye aksjehandel lenger, og fondsandelen er... Men jo, var det ikke nettopp hvor store tegningene var i aksjefondet? Jeg synes jeg så en overskrift over det. Jeg tror de var kjempefornøyd. Og spesielt... Okay. Ja, så ja, det vil jeg si er positivt da. Ja, men altså, du kan si det som er positivt etter min oppfatning, altså hvis du sier at, at pris og verdi ikke henger sammen. Ikke sant? Min påstand er at pris og verdi ikke henger sammen, og så får vi se om det er verdien som kommer opp eller prisen som kommer ned. På et eller annet tidspunkt vil det korrigere, jeg vet ikke når. Men hvis du sier at slik er det, så er det jo en stor fordel at mange er skeptiske og mange ikke er i markedet. Det er en fordel. Altså, du leser om en kjent tidligere aksjemegler som har en milliard i banken, ikke sant? Tør ikke å ha det i aksjemarkedet og sånt. Det er faktisk positivt for markedet. Og hvorfor er det, og folk som er short er positive for markedet. Hvorfor? Jo, fordi de representerer potensiell kjøpekraft dersom markedene begynner å falle. Så det er egentlig ganske brukbart for markedet. Det som er problemet er at, som du var inne på, er at alle er liksom kanalisert inn i akkurat det samme. Og da kan du få en sånn dislocation som jeg ikke vet hva heter på norsk, liksom fordi akkurat de tingene, altså når presser du alt for mange mennesker inn i akkurat det samme, så ikke sant, bare seg bitcoin eller hva det måtte være, så får du plutselig voldsomme utslag i det. Rett og slett, for her, dette har vi ikke råd til. Vi trodde ikke det var noen fare. Nå ryker liksom drømmen om hytter, hus og voltmobiler. Ikke sant, det går rett ut. Det må være lov å snakke om negative ting, selv om at det har gått bra veldig lenge. Og det er det som plager meg litt når du... At jeg har en bias mot det motsatte. Jeg har bias mot det negative når det går bra. Og jeg tror det er derfor vi har kunnet kommunisere bra i alle år, liksom. Fordi at du er også definitivt biased. Ja, men, altså, jeg har bare kritisk tenking, ikke sant? Det er bare jeg forsøker. Altså, jeg synes jo, og dette er jo på en måte, det ble egentlig sagt av en venn av meg, Carl Størmer, som sier at liksom, det vi gjør minst av i dag, det vi setter av minst tid til, er på en måte kritisk tenking, altså det og selvstendig tenking. Og det er jeg helt enig i. Folk tenker ikke selv lenger, ikke sant? Og så har du folk som Hugh Henry, for så vidt Kristoffer Stensrud, bare som et annet eksempel, da, et norsk eksempel. Jeg synes han er unntaket i aksjefondverdenen. Ja, det er jeg helt enig. Utrolig interessant. Ja, jeg er helt enig med deg, men det er folk som på en måte driver kritisk, grundig tenking. Og jeg, altså, jeg har ikke noe sånn bias til markeder i utgangspunktet, det er bare at manier er som regel til oppsiden og varer mye lenger enn nedgangsfaser. Men jeg, liksom, jeg stort sett prøver å bruke kritisk tenking til alt som hevdes, ikke sant? Være seg å bruke XXL som en proxy, som kan godt hende at det er en kjempeide, men jeg trenger mer tid til å tenke gjennom det der for å ha en berettiget mening om det da. Vi har vært inne på bitcoin, vi skal ikke nødvendigvis gå dit igjen, men det samme er det der, jeg kan ikke nok om det, jeg har ikke tenkt nok på det til å ha en mening om det, og så har du liksom der hvor noe skjer, og der er du bare nødt til å reagere, ikke sant, for å enten på grunn av risiko eller for du ser en mulighet, det er ikke noe kritisk tenkning, der er det alle mulige heuristikker som du har bygget opp over tid, og så sier du ok, dette er en mulighet, så prøver du, og så har du risikokontroll på det. Men jeg liker også å lytte til folk som Hugh Henry, tidligere Nassim Taleb. Nå synes jeg ikke at Nassim er så stygt å si så interessant, for han er jo en interessant fyr, men jeg tror kanskje ego hans har vokst litt vel med. Ja, altså han hadde jo egentlig maksimal uflaks, altså når du snakker om dette med Canary i, la oss kalle, ja, coal mines, så var jo han, altså når han la ned sitt fond, så skjedde jo også det, ikke sant, rett før det smalt. Rett før det smeller, ikke sant? Han gjør det veldig bra i perioden 2003, og gjør det ikke bra etter. Og så gir investorene hans opp. Altså, du har Black Swan og alle disse, folk skjønner at de trenger å kjøpe forsikring. Men når ingenting skjer, så gir selv de mest trofaste backerne hans seg, og så må han da nedlegge fondet. Men hva da? Men hva skjer samtidig? Jo, hans head trader, Mark Spitznagel, flytter da fra Greenwich til vestkysten av USA, og setter opp
sitt fond med akkurat samme ideen og slår den fullstendig ut av parken. Var den fullstendig ut av parken i finanskrisen, ikke sant? Med en avkastning på 200 et eller annet prosent eller hva det var han hadde, ikke sant? Helt vanvittig. Så ja, det er klart at som Nassim, jeg har hatt foredrag man både i New York og i Dubai, at du føler en smule sånn bitterhet over liksom det der å ha mistet, ikke sant, vært så nære. Men det er på han måte, brander seg jo veldig som en akademiker nå. Han er jo alltid, kanskje mer enn noen gang. Og altså, han er veldig opptatt av sitt boken, image som akademiker. Første boken han skrev var ganske akademisk. Altså, ja, han har jo alltid vært akademisk, men nå er han veldig opptatt av det at han er akademiker, ja. han er badass, og han er alt. Og jeg tror kanskje det er litt sånn skummelt, den der stoltheten, fordi at hvis du går tilbake til liksom, utgangspunktet som er da titelideen min til det her er liksom hvorfor er aksjefondforvaltere så kjedelig, og hvorfor er hedgefondforvaltere så interessant. Det er liksom tesen bak det her episoden da. Og det kommer jo blant annet av at en hedgefondforvalter kan, det var jo George Soros var jo kjent for det, at han fikk telefoner fra Financial Times, sier de, hva synes du om dollaren? Så, nei, long dollar. Og så 3 minutter etterpå så lærer han noe nytt, og så er han short dollar, og i mellomtiden så har jo ikke Financial Times rukket å skrive ned han har sagt en gang, og så dagen etterpå kommer det aviser, og han har jo for lengst endret mening og går revers av posisjonen. Og det er liksom den der total, og det, han er jo kjent nettopp for det, at han er ikke gift med meningen sine at all. Mm. Han kan bytte mening på et sekund. Og gå motsatt vei. Ja. Og det er ganske, krever ganske mye personlig styrke å gjøre det, og si at det tok feil. Jeg brukte jo å ha, altså for de store temaene våre, altså de som på en måte jeg virkelig brant for, og trodde at nå har jeg et eller annet som jeg synes er smart, så ville jeg gjerne en eller annen få oppgaven om å falsifisere den, altså komme opp med det motsatte argumentet. Altså rett og slett ta den motsatte posisjonen og finne argumenter for det. Og det hendte faktisk at de argumentene var så gode at vi gjorde det. Altså vi gjorde det motsatt av hva jeg hadde tenkt, for jeg tenkte, just nå er jeg overbevist. Dette her var faktisk smart. Det var mye smartere enn det jeg hadde. Det jeg sa stemte ikke likevel, eller var ikke vel nok, begrunnet vel nok. Så sånn skjedde. Men du kan si, apropos Hugh Henry, så, altså, han hadde jo, altså når fondet ditt fall, altså når kapitalen i fondet ditt, altså investorene trekker ut altså han hadde vel 1,3 milliarder dollar på det meste, og investorene trakk da ut 87% av pengene du ender. Altså jeg tror han rett nå i, hva var det for noe, nå i august, når han bestemte seg for å legge det ned, hadde han så vidt over 30 millioner dollar igjen, og en stab på 13 i et marked som trenger minimum 500 millioner dollar bare for å break even, fordi det er blitt så regulatorisk kostbart å drive, så må du bare si at ok, greit, verden mener noe annet enn meg. Jeg kan jo på en måte, han har fortsatt landsted i St. Barts, han. Men du har jo gått fra å være forvalter til å være trader av egne penger. Ja, altså jeg er mye rart, ikke sant? Jeg trader, jeg holder foredrag og eier litt her og der og litt sånn forskjellig. Men du er jo blitt en independent, ja. Du er ikke så, altså du er ikke direkte koblet til reguleringer lenger, for eksempel. Nei, jeg er ikke koblet til reguleringer. Og det er ganske mye lettere, da. Ja, det er utrolig mye lettere. Det er utrolig mye lettere. Så veldig mye av tiden din går, ikke sant, som forvalter går til å snakke med kunder, ikke sant? Og det er jo ikke, og det skal man ikke kimse av, fordi det er deres penger, altså i tillegg til mine egne da, som jeg hadde i forvaltningen. Men det er klart at de ønsker å vite hva som foregår. Men du kan si at det å kunne bruke 100% av tiden din for eksempel til forvaltning, og det blir skjermet som det noen forvaltere klarer å gjøre. Ta for eksempel i oljefondene. Der er nok forvalterne totalt skjermet. Det er noen andre, ikke sant? Det er informasjonsmedarbeidere, de er ikke ute etter å måtte forklare seg eller hente penger, så de kan kun drive og fokusere på jobben. Det skulle alt annet like, skulle de gjøre deg bedre. For du har mer fokus. Men jeg bruker jo all tida på post-trade og pre-trade egentlig da. Ja, altså, men altså i mitt tilfelle så kunne jeg liksom bli revet ut av forvaltningen i løpet av dagen, kanskje gå inn i et møte og være i 20 minutter, eller holde en presentasjon på halvannen time, og så skal du tilbake igjen, og kanskje en halvtime før du skal noe nytt igjen, ikke sant? Og på den halvtimen så er du nødt til å skru hodet ditt til å ha fokus
å være til stede der og da, ha fokus rett inn i markedet. Det går jo nesten ikke an. Altså. Ja, ikke sant? Men, det blir jo ikke så bra. Altså, ja, multitasking funker ikke. Nei, altså, vi gjorde jo det der, men og heldigvis så på en måte var resultatene bra, men de ville helt sikkert vært bedre dersom man hadde full fokus på det. Har du bedre resultater nå da? Og så sier de, ja, men nå handler ikke det samme, ikke sant? Så du kan ikke sammenligne de resultatene. Altså hvis du sammenligner resultat, altså hvis du baker det ned til minutter, så er det definitivt, altså eksponeringstid. Husk på at du hadde en helt annen eksponeringstid. Nå har du en veldig, veldig kort eksponeringstid. Men så hvis du får den tiden til å bare være til stede og drive med det du skal, så tror jeg du blir bedre, og du mister jo muligheter, er du ute av rommet, og så er det morsomt og paradoksalt nok, investorene som på en måte forlangte å få snakke med deg, og som du da hadde møte med, ville jo være opptatt av det du fikk, at du fikk nok tid til å gjøre det. Men det er en ting som er positivt med kunder, tror jeg, spesielt hvis du har fond som kunder, altså profesjonelle aktører, er jo også, du får jo veldig mye info av dem om det de er opptatt av, og det kan også være ting du bruker som en del av datainnsamlingen, eller en del av ideinnsamlingen din. Jeg tror nok at det i hvert fall har en verdi. Jeg vet ikke om det gjør... Altså, jeg opplevde det kun i forbindelse. Vi hadde også et fond i fond, altså et fond av andre fond, hvor vårt fond ikke inngikk. Og det jeg så der var at vi hadde jo blant annet trendfølgende fond i den porteføljen. Og det vi opplevde, det var at vi hadde veldig god transparanse, og vi kunne se hva disse satt med. Altså vi kunne til og med se på daglig basis hvilke posisjoner de hadde. Men det som vi fant ut at det som uroet oss, det var når alle hadde samme type posisjoner, la oss si at de var veldig lang euro, eller veldig lang statsobligasjoner, eller et eller annet sånt, og vi andre indikatorer som vi hadde viste at just nå er det der markedet overkjøpt eller oversolgt eller et eller annet sånt, så bekymret det oss, og vi så da gang på gang at vi fikk liksom, når det korrigerte da, så slo det ganske kraftig ut på resultatene til fondet. Så i stedet så laget vi en overlay, hvor vi laget, altså vi snakket ikke med forvalterne i disse her, fordi de gjorde det de gjorde best. Vi sa at dere er best på det. Men når vi ser at veldig mange av dere har samme posisjon, og våre indikatorer tilsier at nå kan det veldig lett komme en korreksjon innenfor dette, så laget vi en opsjonsoverlay i det det gjaldt. La oss si at det var dollaren, eller at det var aksje eller der. Og, en forsikrings... Ja, så vi laget en forsikringsstrategi som på en måte ikke hadde noe effekt på disse underliggende fondene, men på vår totalavkastning, på det fondets totalavkastning, fikk det en veldig effekt, en sånn overlay-strategi. Og vi hadde den bare når det var flere ting som skulle trigge dette her, altså det var crowding, altså med andre ord at veldig mange fond hadde akkurat samme type posisjon, og en del tekniske faktorer som tilsa at det nå, at vi nærmet oss en korreksjon. Så disse to tingene, ellers så gjorde vi ingenting. Men når disse tingene dukket opp, så la vi denne overlay-strategien, som ikke kostet oss noe penger, for vi visste hvordan vi skulle gjøre dette ved kombinere opsjoner. Så enden på dette var at vi fant ut at den overlay-strategien tjente bedre enn fondene i snitt, hadde bedre avkastning. Ja, for du har jo flow-data, så du, ja, så er jo du har flow, investeringsbank ja, i men, minimum. Ja, men du kan si at den samme kan du få i dag. Det finnes, i dag kan du gå inn på amerikanske finanstilsynet, altså CFTC, sine sider, og se på crowding. Altså se hvor, altså du ser den spekulative, altså hvis du sier at, ok, jeg trenger ikke å vite de 4-5 fondene som vi hadde, men jeg kan se hva markedet har. Og markedet er nå for eksempel ekstremt, jeg vet ikke hva det skulle være, ekstremt long statsobligasjoner, altså futures, så kan du si, ok, de er det. Er markedet overkjøpt der i øyeblikket? Nei, ikke spesielt, men det er andre faktorer. Men du kan legge en overlay selv på det. Det er fullt mulig å gjøre, og det forbauser meg, altså den eneste som har gjort noe lignende til det vi gjorde, det er Winton Capital i London, og de er svære, de er vel 24 milliarder dollar eller et eller annet, 25 kanskje, de så det samme,
Og de ble, altså de er trendfølgere, tjener veldig godt når liksom markedene trender ordentlig, men i det, hvis det blir en bråsving i markedet, altså plutselig snur markedet, så vil de tape ganske mye, altså gi tilbake ganske mye av profitten. Og de begynte da med en tilsvarende strategi enn oss, og det har gjort at de har hatt en utvikling, en performance som er mye bedre enn de andre, ikke alle andre, men de aller fleste av sine konkurrenter. Mm. Og for meg, det fatter ikke at ikke flere gjør det. Hvorfor gjør ikke du det? Eller gjør du det? Ja, nei, altså du kan si at altså, da måtte du lage et produkt av det, ikke sant? Som, okay. som du kan gjøre det med egne penger. Jo, du kunne, i teorien kunne du gjøre det, men du kan ja. Si at dette er ikke intradaghandel, dette er handel som du har tenkt å sitte og holde over tid, mm. ikke sant? Holde så lenge markedet er overkjøpt, eller kriteriene er der, så vil du holde denne strategien. Krever litt ved likehold da. Ja, den krever ved likehold. Helt opplagt gjør den det, og det gjorde den da også, selv om den egentlig krevde veldig lite. Vi visste hvilke nivåer vi trengte å justere hedgen på. Vi så dette som en hedging-portefølje, og når vi trengte å justere den, men det var ikke noe sånn, vi satt ikke og tradet den, for å si det på den måten. Du hadde den når kriterien tilsa det. Nå tror jeg at jeg må gå og ta en smertestillende snart. Ja. Og så, men før det, så har jeg lyst til å plukke opp to ting. Det ene vi nevner, og ganske ofte, er ETF-er. Som gode vehicles og selv proffinvestorer like børsnoterte fond fordi at du trenger ikke å tenke så hvis du vil kjøpe gruveselskaper eller hvis du vil kjøpe altså gull whatever så trenger du ikke å tenke på futuremarkedet engang, du kan bare kjøpe ETF-en men så er det er jo ikke alltid det, for du har jo ofte internalisert gearing og du har rullering og diverse ting ja. Det var to ETF-er som du hadde sett litt på som er ganske påfallende. Ja, den ene var vel gullgruveselskaper. Men crude oil var den første. Ja, crude oil er helt riktig. Og det var jo spot-kursen i crude oil. Nå husker jeg ikke hvor mye den 15% opp. Ja, den har gått 15% opp, ikke sant? Men ETF-en som da skal drive... Nei, 28%. Ikke sant? Og det er jo rett og slett fordi Ford-markedet, altså terminmarkedet i olje har vært i kontango med andre ord olje for fremtidig levering har handlet på høyere kurser slik at de har hele tiden altså når en sånn ETF sitter jo da på oljekontrakter future-kontrakter så har de måttet kjøpe hver gang de forfaller så har de måttet kjøpe en som har en høyere pris og så har de måttet kjøpe en som har en høyere pris og en som har en høyere pris og dermed så har det faktisk ikke sant, så ja, jeg har vært long olje, men jeg har ikke tjent penger. Ja. Oljeprisen har steget, det er, ikke sant, det er akkurat som vi har snakket om med Vixen, som har akkurat det samme, og folk klør seg i hodet, hvordan skal jeg trade dette? Hva er den mest effektive måten å trade på? Slik at du er nødt til å forstå hvordan disse produktene virker. Uansett om de ser enkel ut, og en annen er jo, hvis du er long, det var vel to forskjellige da, gold miners og 3x gold miners. Ja, ikke sant? Og en liten forskjell da, gold miners er opp 6% og 3x er ned 84%. Ja, ikke sant? Og det har jo med at dette har gått frem og tilbake, og så har du med hvordan, ikke sant, en som et gir... Rebalanseringen, ikke sant? Rebalansering, den daglige rebalanseringen, ikke sant? Og de kjøper høyt og selger lavt og kjøper, i hvert fall, altså hvis du hadde hatt en pågående trend, ja. Så har det gått veldig bra, men fordi det har gått frem og tilbake, så har de kjøpt høyt, solgt lavt, kjøpt høyt, solgt lavt, og så videre. Så, og det frustrerer jo de som men det er jo bull og bear har jo det samme det ja, sånn akkurat det samme, hvis du selger begge to så vil du i stort sett tjene penger ja. Ikke sant? Men kan gjenta det igjen da, for folk har alltid bejakt etter en sure thing ja, men noen av dem så, ikke sant så, men alle er ikke like men du må vite hva du kjøper, det er jo det der finnes det en cat bonds på tannpina? Nei, jeg tror ikke det finnes katastrofeobligasjon på tannpine, men mens vi er inne på det, så er det ganske interessant, for sist så hadde vi om disse katastrofeobligasjonene i forbindelse med orkanen Irma og de utbetalingene som ble forventet her, der var jo indeksen, altså katastrofeobligasjonsindeksen, den falt jo 16% weekenden før orkanen traff. Og de obligasjonene som var rettet mot Florida falt jo med 50-60%. Men nå vet vi jo at Irma ødela mindre enn man fryktet, men samtidig så har da Mexico hatt
to jordskjelv. Og her har liksom disse katastrofeobligasjonene, altså når vi snakker om ETF-ene, vet hva du investerer i, men her er det verre altså. Her, altså for de som ikke leste den lille skriften her, nemlig de som skaffet seg beskyttelsen. I dette tilfellet så var det jo Mexico. Mexico har et statlig disaster fund, altså sånn, jeg tror folk skjønner. Hva sier du? Ja, disaster fund. Og det hadde da utstedt slike obligasjoner, og så vært villige til, de var villige til å betale. Det ble overtegnet, bare så det er sagt. $360 million var denne obligasjonen på, og renten kom ned i 4,6%, som var veldig lav fordi folk var så interessert. Og så skjer da disse jordskjelvene i Mexico, og så tenker gudskjelov, vi får nå inn $360 million, ikke sant, til gjenoppbygging og den type ting. Men da skjer følgende, og det er at det viste seg at det krevde et jordskjelv på 7,8 på Richters skala, og denne var, ja, ikke sant, og denne her er på 7,1, og nå, jeg vil bare påpeke at det heter ikke Richters skala, det heter en annen skala. Whatever, gjør ikke det? Nei, det. Men i noen land bruker det, men ok, men whatever skala. Men denne her hevdes da, og nå er det mange som sier at det er manipulert, dataen er blitt manipulert, altså det hevdes at det var 7,1, slik at det kom ikke opp i det som skulle triggere denne obligasjonen. Det der er forsikringen. Ja, det er, ikke sant, det er helt, ikke sant, og dette, her snakker vi om enorme lidelser, ikke sant, og kostnader, og plutselig så skal ikke dette gjelde fordi du har en sånn, fordi det var ikke ille nok dette, men som ikke det er nok, så hadde du jo det jordskjelvet som rammet disse to meksikanske regionene, Stillehavs, altså som grenser mot Stillehavet, ja, tidligere i måneden. Og de hadde jo også faktisk katastrofeobligasjoner, så de skulle også få betaling, men guess what? Der viser det seg at episenteret til dette jordskjelvet befant seg i havet, og det var ekskludert. Så hvis det ikke jordskjelvsenteret var under fastlands Mexico, til tross for at liksom, folk mistet plomber i tennene helt så langt unna som Mexico. Så langt som Mexico City, ikke sant? Ok, linsene datt ut av øynene på folk helt så langt som Mexico City. Ja. Så hjalp det ikke. Nei. Så du kan si at... Men det du sier nå er kjøp cat bonds, fordi at det, uansett faen, så må du aldri betale ut noe. Ja, altså, men altså, jeg bare sier at her, dette her er ikke en dette her gir ikke kredibilitet til finans, altså. Nei, i det hele tatt. Altså, disse to tilfellene her, som har skapt enorm menneskelig og økonomisk lidelse, og så skal man dra seg unna fordi noen har klart å skrive med liten skrift, fordi dette, altså Verdensbanken var inne i bildet her, og dette Mexico-fondet, alle, hva sier du? Hvor er det notert? Vet ikke hvor det er notert. I Mexico? Nei, dette er noe som går internasjonale markedet. Jeg tipper at dette går i brokermarkedet. Jeg lurer på hvordan regler som gjelder, eller hvordan lover. Ja, men det vet jeg ikke. Men uansett, altså, så her, altså at liksom menig man får nok av finans, ja, av og til, det skjønner jeg godt. Og når det er en sånn katastrofe situasjon. Men det er jo det med hedgefond, ja. Hedgefond er jo alltid bad guy, ja. Og så må man se hva hedgefond er, så veldig ofte så er det pensjonspenger, og, altså det er det mest liksom sånn usofistikerte. Det er legatpenger, pensjonspenger, den type penger. Ja, det mest usofistikerte som er i samfunnet. De minst kyniske elementene i samfunnet, som veldig ofte til syvende og sist får den avkastningen. Og så blir det her forgjettet så mye, men så får du sånne her situasjoner der man tar en argentinsk båt i arrest, eller argentinsk krigsskip i arrest, og så bare sånn, skjønner du ikke hva du gjør nå? Du dreper jo bransjen, du dreper ryktet til bransjen. Ja, nei, så men det her type ting er så negativt at du, altså en ting er å være aggressiv, men det er også... Var det Paul Singer eller noe sånt? Altså, men ja, de fikk jo faktisk, jo men hør her, her har du et land som ikke gidder å... Argentina som ikke ville paye... Helt riktig, som ikke vil gjøre opp gjeld.
Ja, jeg skjønner det, men det er jo liksom symbolikken i det. Ja, men hør her. Ja, men nei, denne her er viktig, den. For denne her, altså her, de gidder ikke å gjøre opp gjeld. De bare låner og har ingen intensjon om å gjøre... Kona til den forrige presidenten, som nå er nåværende presidenten. Om å gjøre, en av de verste politikere. Om å gjøre opp for seg. Hva, hør her, her er det ikke bare hedgefond som sitter på, altså. Dette her sitter jo alle mulige typer fond på, vanlig verdipapirfond. Men alle andre settler. Vent litt. Vanlig verdipapirfond sitter lastet med dette her og gjør ingenting. De gjør ikke en verdens ting når de sier at vi gidder ikke å tilbakebetale dette her, så fordi de forvalterne har ikke penger, ikke sant? De har ikke skin in the game i det hele tatt, så de sier at dette er andres penger, så pensjonskasser og alt bare sier at vi kunne ikke gjøre noe, Argentina vil ikke betale. Enter hedgefondet, ikke sant, som sier, det her finner vi oss fanken ikke i. Her, nå tar vi arrest i et krigsskip. Sorry, den her er vår. Betal. Symbolikken er jo helt vanvittig. Ja, men jeg synes jo, det er jo hvertfall noen som fighter for pengene. Men det interessante her er jo at alle de andre settler jo. Ja, de andre, jo, men det er tapt, det er for, og så vant han. Ja, men de andre settlet fordi de ikke hadde skin in the game. Det var ikke deres penger, det var pensjonistenes penger. De ga beng i det. Og han, hedgefondforvalteren, han... var faktisk ikke på den. Han sa at det her finner jeg meg bare ikke i. Og vant i retten. Og vant. Så takket men, være liksom sånn. Han vant, men alle de andre hadde settlet, så de tappte. Ja, de tappte fordi de ikke brød seg om pengene til pensjonister og andre. Men det liksom poenget mitt med kontrasten med hedgefond. Ja, men tenk deg, hvor hadde Hellas situasjonen vært hvis ikke hedgefond hadde gått på banen og sagt at her er det noe råttent? Hva skjedde der? Jo, Merkel og Ola Gard går ut og sier at hedgefondet bare maler. Alt er i orden i Hellas. Det er bare hedgefond som maler sin egen, hva heter det for noe, maler sin egen, hva er det uttrykket igjen? Bare finn på noe. Maler sin egen kake, hørtes ikke riktig ut liksom, men whatever det er, ikke sant? Det er bare de, too, kanskje? Ja, ikke sant? Dette er ikke reelt, og hva skjer? Jo, hele landet tipper over, ikke sant? Så det viser at de hadde helt rett. De hadde helt rett, og folk som Paulsen, som vi snakket om tidligere, Kyle Bass og andre hadde helt rett når det gjaldt finanskrisen. Og hvis ikke de hadde varslet den. Men alle de her som har sett at jeg synes kanskje Kyle Bass sin strategi er den mest interessante, fordi at den fungerer i begge markeder. Han er ikke bare... Enig, så langt så synes jeg det, og retorikken hans er solid, og jeg er enig. Jeg liker også Kyle Bass. Heyman Capital. Han trua meg en gang, tror jeg, men det sier jeg. Alle tror det. Jeg kom til å publisere hele hans tradingstrategi. Ja. Men hva er felles for Kyle Bass og Hugh Henry? De har begge vært talere på Skagen, og for øvrig også Jim Rogers, på Skagen-konferansen. Så Skagen er visionær når det ja, kommer til det. Ja, Skagen er ikke bare visionær, men de er villige til å diskutere alt. De er villige til at andre som kanskje har motsatt oppfatninger av dem selv, får taletid. Ja. Ære være dem for det. Det er liksom, det skiller dem. Mens andre har kun gir taletid til folk som er enige med dem selv. Og den nye sjefen der, hvor er han hentet fra? Hvor da, i Skagen? Han hentet fra oljefondet. Ja, fra oljefondet, ja. Også en veldig, veldig skanke, respektabel. Ja, han er... Veldig, veldig dyktig. En av de kanskje beste i sin klasse i Norge. Tilfeldigvis da var i oljefondet. Jeg er veldig imponert over oljefondestrukturen. Jeg tror ikke det var tilfeldigvis. Jeg tror liksom at det var et stort poeng at han hadde vært der. Selvfølgelig var det. Men poenget mitt er at det er veldig proft. Oljefondet er utfattelig proft, altså. Jeg synes det. Mot enhver forventning, egentlig, med at det er så politisk påvirket, så har de fortsatt klart å bygge opp en struktur som bare matcher alt du kan finne i New York, egentlig. Enig. Men nå skal jeg gå og ta en smertestillende, altså. Og nå skal vi snakke litt med Erik Hansen i IG Markets som avslutning. Han skal fortelle litt om tredje bitcoin. Bitcoin er ganske populært, og det har vært populært i mange år, og det har gått opp og ned, og det er veldig mange som har lyst til å trade bitcoin. Det er et relativt komplisert ting å forstå hvis du aldri har dealet med det. Men det går an å handle via IG. Hvordan kan man handle det? Og hva er minste kontraktstørrelse? Precis. Handeln i bitcoin har ju dragit igång ordentligt här under sommaren. Och volatiliteten har ju också ökat. Men man märker också att bitcoinmarknaden inte är mogna som många andra marknader. Utan... Det är ofta väldigt stora skillnader på priset mellan olika bitcoinmarknader. Det IG gör, kort och gott, är att vi tar då priserna från 10 olika bitcoinmarknader.
Och erbjuder då en produkt. Och man kan då handla bitcoin i olika valutor hos IG. Man kan handla också fraktaler av kontrakt. Så att det minsta, minsta kontraktet man kan handla hos IG, det motsvarar ungefär 2 stycken bitcoins. Och där har ett marginkrav på, vi höjde det nyligen till ungefär 12%. Så att det man behöver ha på kontot, eller det som binds upp när man tar den positionen, det är ungefär 9000 norska kronor för att handla den minsta storleken då. Hvordan retning trader de fleste er? Hvis du har en kunde som tar kontakt og ønsker å trade bitcoin, jeg vet at mange gjør nettopp det, uten at vi trenger å spesifisere hva prisen er akkurat nå, vi gjør det litt tidløst, men hvordan retning er det? Bitcoin har jo boomet veldig de siste årene. Ønsker folk å være short, eller ønsker folk å være long? Det där beror på lite grann, men jag har en känsla av att det är väldigt många som är positiva till bitcoin. Samtidigt så är det också många traders, vad ska man säga, vanliga traders som varit med länge. De har en tendens att ofta vara väldigt negativa till bitcoin. Önskar tradare sån generellt att vara lång eller short bitcoin? Ja, det är en bra fråga. Man kan också se, man kan faktiskt se på vår hemsida hur våra kunder ligger till i bitcoin. Vilken adress är det? www.ig.com. Ja. Och sen kan du söka under sök på bitcoin. Jag gör det nog mens du snackar. Och där kan man då kika på hur våra kunder ligger till. Och det här är någonting som vi kallar för kundsentiment. Och någonting som man kan se på alla våra marknader. Men överlag skulle jag säga att traders har en ganska negativ bias till det mesta. Så att om man kollar på våra aktieindex så brukar man ofta se att våra kunder är shorta. Alltså att de försöker spekulera nedgång. Det är också beroende på att många som har kontos IG använder sin lite mer kortsiktiga trading på IG då, medan man kanske har ett konto lite mer långsiktiga investeringar på sådana andra mäklare. Men en ting som är lite speciellt med bitcoin som skiljer det från i praxis alla andra finansiella instrument är att man har något som heter wallet. Och så vitt jag skjønner så kan du kan handla med eller utan en wallet. Och IG. Ja, precis. Det som är så himla bra om du handlar bitcoin hos IG, det är att du inte behöver ha någon wallet. Du vill inte heller äga bitcoin. Äger du bitcoin så har du en risk för att bli hackad. Det är ett märkligt produkt där. Så att jag har ju faktiskt en kompis som... Men då blir det som en future att du inte tar delivery då, i praxis. Ja, exakt. Det är en CFD på bitcoin. Så att som trader vill du inte äga underliggande bitcoin för risken att bli hackad, och det gör inte hos IG. Men har du är avbryta, så du sa du en kompis? Nej, men jag har en kompis som jobbar som han försökte market maker och jobba med arbitrage förut på bitcoin. Köpa de bitcoinmarknader som var lite lägre pris och sälja de bitcoinmarknader som var lite högre pris. Och det här ser man ju på, det finns en massa olika bitcoinmarknader. Vi tar ju priset från 10 stycken bitcoinmarknader. Och de här skiljer sig ganska mycket i pris. Men det svåra med att jobba med arbitrage på det där, det är att du har ju risken för att bli hackad. Så att det finns stora fördelar med att handla bitcoin och IG. För det första så får du, du behöver inte ha en e-wallet eller virtuell plånbok då. Och för andra så kan du handla både för upp- och nedgång. Det finns ett certifikat du kan handla hos vissa mäklare, ETF-er. Men då kan du bara köpa för uppgång. Du kan inte spekulera i nedgång då. På IG är det lika enkelt att köpa för uppgång som att spekulera för nedgång. Och sen har du har också margin på bitcoin, så att du får lite gearing. Handlar du bitcoin? Nej. Äger du bitcoin? Jag har faktiskt aldrig handlat bitcoin. Vad du syns om bitcoin? Jag är för feg för bitcoin. Vad du syns personligen om bitcoin? En gång till. Vad du syns personligen, vad tycker du om bitcoin? Nej, jag tycker det är en fascinerande valuta. Och det är ju mycket kineser
som inte har en trovärdighet för deras centralbank och deras valuta längre. Den inhemska valutan i Kina har ju fallit tillbaka ganska kraftigt senaste tiden. Samt att det är mycket kineser som försöker få ut pengar då, från landet. Så det här görs ju jätteenkelt och bra med bitcoin. Nu har de ju kommit med lite restriktioner från Kina ganska nyligen, vilket fick priset att falla. Men det är en extremt spekulationsdriven utveckling som vi har haft i bitcoin. Och kollar man enbart på kursgrafen så ser det väldigt skrämmande ut.